Det er første gang en Disney-musikal settes opp i Norge når Skjønnheten og Udyret spilles på Christiania Teater. Rein Alexander spiller den selvgode motstanderen til Udyret, nemlig Gaston, og forteller at han er i bedre form enn noen gang. Veldig deilig å få lov til å prøve dette her. Og bare, hey, how you doing? Det, jo, det føles deilig ja, det å ta litt plass. Det er veldig morsomt. Og så er jeg i bedre form enn noen gang, og liksom, ja, det bare å hoppe rundt og sprette og flekse muskler og... Ja. Ja, det ser veldig godt ut. Har du trent masse det siste, eller? Jeg har trent meg opp til den rollen, men jeg har jo egentlig startet i fjor til Skal vi danse. Så har jeg jo gått, ja, så jeg mye bedre form. Jeg vet ikke om du ser så stor forskjell, men jeg mye bedre form. Jeg veldig aktiv, pluss at jeg trener jo på et... kan vi drive reklame? Ja, på Fresh Fitness. Ja. Så, nei da, det er, jeg er aktiv, jeg spiller veldig mye golf. Og den banen som jeg medlem av, Gjerdrum Golfklubb, den veldig kupert. Så når jeg går den så mange ganger i uka, så det skikkelig en virkelig flott idrettsøvelse. Bare se, jeg har noen flotte lår! Hans Marius Mitte har rollen som Udyret og forteller at han ikke alltid har hatt like god selvtillit. Kjenner du deg igjen i rollen? Ja, litt. Hvordan da? ikke forhåpentligvis ikke det med egoisme, men man kjenner jo seg av og til ikke som den peneste, og av og til så går man litt som en stor lue eller et eller annet sånt for å skjule seg. Så akkurat den biten der kan man kjenne seg igjen i. Kan smerten bli mindre, kan hjertet rindre, kan sjelen få fred, om jeg får elske, og så videre, men mer vil jeg ikke si, eller synge. Mari Lerberg Fossum spiller selveste skjønnheten i stykket, men forteller at privat tenker hun ikke så mye på utseendet. Jeg har hatt veldig lite om mitt eget utseende. Jeg går som regel uten ganske... ikke så mye sminke, så akkurat nå i dag så er det litt sånn uvant å ha på vipper og mye, mye stæsj, men det må det jo være på en scene for at det skal synes, øynene skal synes. Så det er jo stas å bli sminka og få rullet opp hår, og det er veldig stas. Det er sånn å føle at man blir dullet med. Se min by, kun en rolig landsby, alle her vet hvor alle bor, og de vet hva de snart skal gjøre. Og så får du komme og se.